Hei, jeg heter Øystein Ek, og er hverken båtbygger eller spesielt god til å seile. Men jeg restaurerer denne gamle treseilbåten, en knarr fra 1950, som lider av vannskrekk. Det er i hvert fall navnet den har fått etter over 20 år på land. Men nå er jo planen å få den på vann igjen. Og nå er jeg kommet til dekket. Og planen var selvfølgelig å legge helt nytt. Men det har jeg ikke tid til, for da vet jeg hvordan det går. Da legger jeg absolutt alt nytt, og så går det enda et år uten at båten er ferdig. Så jeg har gjort noen nødvendige reparasjoner her og der. Og så legger jeg nytt seilduksdekk over det originale tredekket. Nå er det kanskje ikke så vanlig å legge seilduksdekk lenger. Seilduksdekk er jo vanskelig å si. Det vanligste er vel å legge epoxy over et finerdekk, eller det originale tredekket. Og det hadde sikkert jeg også gjort, hvis jeg skulle lagt helt nytt da. Men seilduk over et tredekk, det var ganske vanlig før i tida. På lystbåter vil jeg merke, ikke på hardbruksbåter. Det tåler ikke alt for røff behandling, men det tåler fint å bli gått på. Og med riktig vedlikehold så holder det ganske lenge. Og du får et pent og rimelig sklissikkert dekk. Det er selvfølgelig viktig å bruke ordentlig god kvalitets seilduk. Jeg kjøpte 330 grams fra Lyngør seilmakeri. Det er skikkelige saker. Men det er jo typisk at den båten er akkurat litt for breit, at det holder med én bredde på duken. Så jeg måtte bestille 2 lengder da. Båten er litt over 9 meter lang, så da ble det 19 meter. Som sagt så har denne båten det originale tredekket, og har stått uten dolbo lenge, så jeg måtte skjære kanten jevn først. Da får jeg litt breiere dolbor også, og det blir bare fint. Deretter sparklet jeg de ganske store sprekkene som var i dekket. Jeg var litt i tvil om jeg skulle gjøre det, for det resulterer i at de sparkelnatene, de reiser seg når det kommer litt høyere fuktighet i treverket. Men jeg tenker heller det enn å ha åpne sprekker under duken. Men det er klart, det blir litt mer slitasje akkurat der. Etter det skal dekket males. Det fikk jeg litt hjelp av kona til. Det her var helt i slutten av juli i fjor. Og det var forferdelig varmt. Og hun skulle vel heller gjerne ha vært på vannet enn å stå inne i et kokvarmt telt og male dekket. Den der summertime and the living is easy. Her brukte vi Keralin. Det er en ordentlig oljemaling med litt tjære i faktisk. Ikke bare det vannbaserte sølet som du får kjøpt til det meste nå. Vel, etter at målingen var tørr, så klippte og tilpasset jeg duken. Som sagt, det her var i slutten av juli, og det var fryktelig varmt, så jeg beklager den noe begrenset bekledningen. Så da har jeg lagt på duken tørt på dekket, skal jeg legge tjukt lag med maling, og så blir det lim. Og så masseres malingen inn i duken. Og da maler man ikke hele dekket på en gang selvfølgelig, men litt av gangen og legger duken over. Her kan du også bruke Keralin selvfølgelig, for den tørker ikke sånn kjempefort, sånn som moderne maling gjør. Men jeg bruker linoljemaling. Det er den helt gamle, tradisjonelle måten. Det var det man hadde på den tida som den båten her var bygd. Fordelen med det er at det gir veldig lang åpen tid, sånn at du kan justere for
får litt sånn bretter og skrukker når du legger duken, uten at det tørker. Men linoljemåling, det krever en del erfaring for å bruke. Du må i hvert fall ikke male for tjukt, for da tørker det aldri. Seriøst, aldri. Men med riktig bruk, så er det fantastisk god måling. I starten her så hadde jeg også alt for mye måling på, enda jeg burde vite bedre, så jeg måtte valse det utover kanten etterpå. Men det gikk greit da. Jeg skal prøve å få den under her. Her er det trangt. Jeg stiftet med rustfri stifter og stiftemaskin, i stedet for små kobberstifter og hammer, som er gamle måten. Ingen av de stiftene her blir synlige. Og så brettet jeg duken over kanten og stiftet. Det er i hvert fall ikke den tradisjonelle måten å gjøre det på de båtene her. Det vanlige er å klippe duken sånn at den går litt utover dollbordet, og så bretter hun ned i en frest kant, og så stifter den med sånne små kobberstifter. Jeg har tenkt å legge dollbordet på etterpå, inntil seilduksdekket, og så med en hvit tetningsmasse imellom. Det er lov å tenke at det kanskje ikke er så lurt, og at ikke det blir tett. Men jeg tror det da, for da, når dekket svelger litt av høyere luftfuktighet på vannet, så tror jeg det tetter ganske bra. Men vi får se. Men jeg har jo egentlig tankene at jeg på et senere tidspunkt skal legge hele dekket nytt, alt sammen, men bruke dollbordet om igjen, håper jeg. Så da har jeg ikke lyst til å ha fullt av stifthull i de dollbordene. Uansett så blir det i hvert fall en fin overgang mellom dollbord og dekket nå. Etter at målingen under duken er tørr, legger jeg et toppstrøk med linoljemåling over. Du kan selvfølgelig bruke keralin her også, men male veldig tynt. Linoljemåling, det males ekstremt tynt. Og så slites det, eller krittes av etter tid, for eksempel ved vask, og etter hvert som året går. Og så kan du legge på et tynt strøk av og til, og så beholder du et sklissikkert dekk i alle år. Hvis du legger tjukk maling på år etter år, så blir det bare glatt, ikke noe sklissikker i hvert fall, og så sprekker det og blir stygt. Så uansett hva slags måling du bruker, ikke mål for tjukt. Det var det. Da er det klart for å legge nye dollbord og midtfisker. Men det blir i neste video. Takk for at du så på.